Skybound er et spill som er utviklet av det norske spillstudioet Tumbleweed. Spillet minner mye om de spillene som har blitt populære på iPhone i den siste tida, hvor en skal få et objekt til å komme høyest mulig. I dette tilfellet en ball. Du tegner en linje med skyer for å få ballen til å sprette. Mens ballen er i lufta, kan han plukke opp ulike ting som får utslag på spillinga. Det kan være ting som får ballen til å sprette ekstra høyt, får ballen til å skyte opp i lufta, eller får ballen til å nesten ikke sprette når han treffer skyene. En kan spille tre ulike moduser i Skybound. To av modusene består i å få ballen til å sprette høyest mulig mens en samler poeng. Forskjellen mellom de to modusene er bare hvor vanskelig det er å komme seg oppover. Den tredje modusen er Boss Mode, hvor en skal kjempe bosser. Bossene består av et øye som blir omgitt av flere små øyne. En kan drepe bossen ved å enten treffe det store øyet i midten mange nok ganger til at det lukker seg, eller en kan fjerne alle de små øyne rundt. Spillet har poengliste både lokalt for din iPhone, men også liste koblet opp mot nettet, slik at den kan måle seg mot resten av verden. Det er også ulike utfordringer eller challenger en kan prøve å oppnå for å få mer ut av spillet enn bare høyest poengsum. Skybound er et morsomt spill, og får ekstra spilletid både for topplistene og utfordringer en kan gå etter. Men spillet mister litt av spillegleden ettersom det verker som utviklerne glemte å legge til de høyeste delene av de to første modusene. Når en kommer høyt nok, går det plutselig tregere for ballen å sprette, som om utviklerne ikke vil vise hvor lite innhold som er på toppen. Boss Mode er derimot veldig underholdende, og har større gjenspillingsverdi enn de to første modusene. Dette er noe som ikke er blitt gjort i like stor grad, og er noe litt nyere. Alt i alt er spillet litt skuffende i de to første modusene, men veg nesten opp for det med Boss Mode, som er mye mer interessant. Jeg velger å gi spillet 3,5 ut av 5. Dette var en videoanmeldelse for itelefon.no. Følg iTelefonen på Twitter med brukernavn iTelefonen. Du kan også følge meg med brukernavn Jon Stodle.